I lysbilde 3 skal vi prøve ut noe som heter utformingsideer. Det første vi gjør at vi går på lysbilde 1. Jeg trykker Ctrl-C for å kopiere det lysbildet. Klikker meg inn etter lysbilde 2 og tar Ctrl-V og limer inn det samme lysbildet en gang til. Vanligvis er det sånn, hvis man tar og setter inn et bilde, så kommer automatisk denne utformingsmalen fram på skjermen. Hvis den ikke gjør det hos deg, så går du bort og går på skillekortet hjem og trykker på utformingsideer. Da genereres det borte til høyre mange forslag på design som passer inn i forhold til ditt bilde. Og her er det kunstig intelligens som jobber, så her er det rett og slett å bla seg nedover. Man kan også klikke på å få enda flere utformingsideer på hvordan dette kan bli senest ut. Og så blar du deg fram til en utformingsidé som du syns passer i forhold til den presentasjonen du skal vise fram. Nå trykker jeg for eksempel her. Det blir jo ikke veldig stor forskjell, det blir en innzooming. La oss prøve en annen også, bare for moro skyld. Her er det en som velger svart bakgrunn med hvit tekst. Så her er det bare fantasien som setter grenser. Her får du masse kult i forhold til utforming. Men husk, ikke bytt forskjellige utforminger på veldig mange lysbilder, for da blir det litt forvirring i designet i presentasjonen din. Det siste jeg skal gjøre, det er å sette inn alternativ tekst på dette bildet i forhold til de som trenger universell utforming. Da går jeg oppe på bildet, klikker på det, så jeg får fram fnottene, så høyreklikker jeg, og så velger jeg den som heter Rediger alternativ tekst. Og som du ser oppe på toppen her, så ser du et bilde av en smilende person, mann smilende person. Han er kunstig intelligent som gjetter seg på hva dette er for noe. Jeg velger i stedet å skrive bildet av en smilende Magnus Nord. Og så er det bare å trykke på X-en etterpå, for dette er automatisk lagret. Du kan altså trykke på denne knappen for automatisk generering, og du kan markere det som dekorativt bilde, men da vil det si at det ikke har noen misjon i presentasjonen din. Vær heller mer aktpågiven og skriv det oftere enn for få ganger. Nå trykker jeg på X-en her, og da er lysbildet 3 ferdig.